Kristoffer ønsker seg en caps. Stian ønsker seg en kone. Ja. Mia ønsker seg en penal. Louise ønsker seg en bestevenn. Nils vil gjerne ha en lekebil. Fredrik er ikke så veldig snill, men han vil ha en lekebil. Svært som ny, Jesper. Fikk ikke sove i natt. Det fantes ikke køyer ombord. Jeg ser at du har startet egen business, Mathias. Nå har vi flyttet oss alle fire for at du skal få plass. Nå, det er ikke noe skam å være trett. På vei til vårt seneste oppdrag har vi stått på en uforutsett for oss uforklarlig problem. Skipet har uventet stoppet. Alle systemene er nede, og vi kommer også ingen vei. Enda verre, produksjonen av surstoff er stanset. Og jeg frykter at hvis ikke systemene kommer på igjen i løpet av de neste 15 minuttene, kommer vi besetningen til å være døde. Dette kommer til å være min siste rapport som kaptein på stjerneskipet Marco Polo. Making love with you.